Det finnes mange verktøy for omvendt undervisning. Mange av disse egner seg for eksempel for å gjøre videoopptak, eller for å dele disse videoene, eller for å redigere videoene. Jeg skal gå gjennom noen av disse som vi har laget her nå, og vi har en liste som ligger på denne siden her. De er ikke i noe prioritert rekkefølge, men jeg skal si litt om hvert av verktøyene. Office Mix er et verktøy som du kan installere via Software Center på OsloMet-maskinene. Dette er nå erstattet av noe som heter PowerPoint-opptak hos Microsoft. Hvis du har den aller nyeste versjonen av PowerPoint, så kan du bruke PowerPoint-opptak. Hvis ikke, så kan man bruke Office Mix. Dette finnes foreløpig ikke for Mac. Office Mix har den fordelen at det er veldig lett å komme i gang med hvis du først er vant til PowerPoint. Den lar deg gjøre opptak av PowerPoint-presentasjonen din, du kan gjøre opptak av webkamera, og du kan enkelt redigere. Ulempene er at når du først har laget hele videoen og skal lagre videoen, så bruker den litt lengre tid. Og da er det jo et sånn såpass lang tid at du nesten rekker å hente en kopp kaffe og spise litt kake med kollegaen. Den fine fordelen med Office Mix er at når du redigerer og har laget en video, eller laget en prestasjon og gjort innspilling, hvis ett av lysbildene i videoen ikke ble bra, så kan du gjøre bare det lysbildet på nytt, uten å være nødt til å redigere hele videoen, eller lage hele videoen på nytt. Det gjør at det er veldig lett å endre og tilpasse et opptak du har gjort med PowerPoint Mix. Screencast-O-Matic er et annet verktøy. Det har den fordelen at det er gratis å lage så mange videoer du vil, så lenge hver video er under 15 minutter. Skal du ha videoer som er over 15 minutter, så må du betale. Prisen er dog relativt lav. Jeg tror den er ca. $15 i år, per år, så det er ikke veldig dyrt. Screencast-O-Matic har den fordelen at når du kjøper lisensen for det, så er det enkelt å redigere og lett å lage videoen, og et ganske oversiktlig verktøy. Ulempen er at hvis du er på en av OsloMet sine maskiner, så må du antageligvis ned til Beat for å få lov til å installere det, eller at de må gjøre installasjon for deg. Screencastify er et annet sånt verktøy som også egner seg for å gjøre skjermopptak. Screencast-O-Matic og Screencastify er egentlig ganske like verktøy, men det som er med Screencastify er det at den krever at du bruker Chrome Nettleser. Det er et tillegg til Chrome Nettleseren, og når du først har installert det tillegget, som er veldig enkelt, vis din første videoen her på den siden her, så kan du kjøre i gang med å gjøre opptak. Screencastify krever ikke noe hjelp fra Beat, og alle vil klare å installere dette verktøyet. Det er veldig enkelt å gjøre videoopptak. Her er også en proversjon, altså en lisens du betaler for å få mer muligheter og mulighet til å redigere videoene. Screencastify er et enkelt verktøy å komme i gang med, og ganske bra. Så har vi Relay, eller det som også blir referert til som TechSmith Relay. Relay er en tjeneste der du gjør et opptak på maskinen din, den gjør et skjermopptak, og når du er ferdig å gjøre skjermopptaket, så sendes hele det opptaket til en server som pakker dette inn på en fin måte og sender deg en lenke til opptaket i ettertid. Den lenken får du da på e-post, og det er litt avhengig av hvor mange andre som bruker den tjenesten akkurat samtidig, hvor lang tid det tar før du får det videoopptaket. Og det kan ta ifra noen få minutter til over en dag. Også et lett verktøy å komme i gang med. Den har også den fordelen at den har støtte for opptak med for eksempel iPad eller mobiltelefonkamera, sånn at du kan bruke en mobiltelefon til å filme noe du gjør. For eksempel hvis du gjør et naturfagseksperiment i klasserommet eller lignende, så kan du filme det med telefon og så få det til det Relay-verktøyet. Så har vi iOS skjermopptaker. Det er hvis du har en iPad og har nyeste versjonen av iOS på den iPaden, så kan du gjøre et opptak av alt som skjer på skjermen på iPaden. Om du da bruker en spesiell app, eller om du har et program der du tegner og skriver inni, så
så kan han filme det som skjer og med din stemme. Dette er en funksjon som ikke koster noen ting og er veldig lett å aktivere, men du må gjøre noen få små enkle skritt, og det er også vist i den videoen hvordan du aktiverer den tjenesten der. Når du har gjort videoopptaket, så må du finne en eller annen måte å dele dette på. I mitt eksempel så har jeg da delt det med OneDrive, og så kan man da dele det videre til for eksempel YouTube, Canvas eller andre måter å dele på. Så har du QuickTime, som egner seg for, unnskyld, nå hopper jeg over Camtasia Studio. Camtasia Studio er min absolutte favoritt. Den koster noe sånn som et sted mellom 1500 og 2000 per lisens, så den koster litt penger, men er et veldig proft verktøy, brukervennlig, og har veldig gode redigeringsmuligheter. Og det er akkurat disse redigeringsmulighetene jeg liker veldig godt med Camtasia Studio, i forhold til å redigere videoer, legge inn forskjellige klipp, utheve ting, fremheve ting i den videoen. Den støtter også at du gjør opptak med kamera, eller at du filmer det som skjer på skjermen. Camtasia Studio finnes på det for PC og Mac. Så har vi QuickTime, som er for Mac og gjør skjermopptak på Mac, og er et veldig solid verktøy for å gjøre god kvalitet skjermopptak på Mac. QuickTime har i seg selv ikke noe sånn veldig redigeringsmuligheter, men da kan vi bruke iMovie, som jeg kommer tilbake til. Og dette er verktøy, de som jeg snakker om nå er verktøy som du installerer på din egen PC eller Mac, for å gjøre opptak via PC eller Mac. Så har vi Selfie Studio, som er et studio som er nede i medieseksjonen. Der kan du gå inn, og så kan du lagre ditt eget opptak med et studio. Det er ikke noen som står og filmer deg, du styrer alt selv. Og i intro til Selfie Studio-videoen her, så er det forklart hvordan du kommer i gang. I tillegg så er det fordelen at Selfie Studio er i samme gangen som medieseksjon, så at det er lett å gå og få hjelp. Og de sier det også selv, kom til oss hvis du trenger hjelp. Der kan du filme det som ser på skjermen din. Du kan filme deg selv, og du kan også ha et dokumentkamera som du kan skrive, for eksempel hvis du skal gjøre matematiske utregninger og sånt. Det er et veldig greit verktøy. Det du trenger for å kunne bruke det, er en PC eller en Mac og en minipinne. Godt, solid verktøy. Absolutt anbefal å prøve det ut. Så har vi Studio i P46. Det er et studio som du kan booke inn, og den medieseksjonen står ansvarlig for å gjøre selve filmingen, mens du har din presentasjon. Når du bruker det, så vil de gjerne at dette skal være videoer som skal ligge ute i 2-3 år, i hvert fall, og at de skal være åpent tilgjengelig. Når du da gjør dette her, så får du veldig god profesjonell hjelp til å lage disse videoene her, og disse er en høyere kvalitet. Hvis du skal lage enkel omvendt undervisning, så trenger du ikke den kvaliteten, men det vil jo se bedre ut, og vil gi et mer proft inntrykk av innholdet ditt. Der har du også for eksempel green screen, så du kan stå inne i dine presentasjoner eller andre ting. Og her får du hjelp fra medieseksjonen. Så har du verktøy for å redigere opptak når du har gjort et opptak. På Mac så er, og på iPad så er iMovie absolutt det enkleste alternativet å komme i gang med, fordi det er gratis tilgjengelig, og det er et veldig solid verktøy. Det har litt høy brukerterskel for å komme i gang, men når du først blir vant til det, så er det forholdsvis greit å bruke. For PC så er det Microsoft Movie Maker som er verktøyet. Dette har Microsoft avsluttet støtte til, og vi jakter nå på et godt alternativ til det verktøyet, og det skal vi komme tilbake til når vi har det. Når du har laget videoene dine, når du har redigert dem, så må du finne en måte å publisere dem på. Canvas er jo et verktøy vi bruker for å kommunisere med studentene. Det har den ulempen at det er begrenset med lagringsplass der. Du kan ikke legge mange videoer der, og i hvert fall ikke store videoer. Da bruker du opp den lagringsplassen. Det vi på Seksjon for digital kompetanse stort sett gjør, er at vi legger de ut på YouTube. Vi har en egen YouTube-kanal som vår seksjon, alle på vår seksjon, har mulighet til å
administrere og legge til videoer på. Og YouTube er absolutt det beste alternativet for sånn enkel administrering. Du får god kvalitet på videoene, det er lett tilgjengelig for studentene. Du kan velge om det skal være offentlig tilgjengelig for hele verden, eller om det bare er tilgjengelig for de som har fått en lenke til akkurat den videoen. Det er mange andre fordeler med YouTube. Jeg skal ikke gå inn på alle her nå. Hvis dere har spørsmål om det, og hvordan dere oppretter konto og sånt, så ta kontakt med oss, så skal vi hjelpe dere i gang. Du kan enten ha din egen private konto, eller sånn som vi på seksjon for digital kompetanse har gjort, at vi har en felles konto. Fordelen med den felles kontoen er jo da at hvis en av oss skifter jobb og går over i en annen jobb, så det vil fortsatt videoene være tilgjengelig for resten av seksjonen. I motsetning til hvis du har din egen private konto, da er det du som styrer videoen, og videoen er avhengig av at du vil likeholde den kontoen. Oslo Met Film drives av medieseksjonen. De videoene de lager i Studio P46 legger de stort sett ut på Oslo Met Film-tjenesten. Det er en god kvalitet, ligner veldig mye på YouTube, og er administrert av de, så du trenger ikke å tenke på den biten. Så har vi Office 365. I Office 365 så er det et par forskjellige alternative måter for hvordan du kan dele videoer. Du kan dele de gjennom OneDrive. Der er det, blir det som en lenke som studentene kan laste ned. Du kan bruke Stream, som er en del av Office 365. Og da må du velge om det skal være tilgjengelig for hele organisasjonen, eller for en bestemt del av organisasjonen, altså en bestemt del av OsloMet. De er ikke tilgjengelig for eksterne brukere foreløpig. Det vil si altså at skal noen se de videoene, så må de kunne logge inn med en OsloMet-konto. Det er veldig mange andre alternativer, men disse er de vi har valgt å fokusere på i denne omgang. Når dere går i gang og lager videoer, så er det lurt å tenke på hva er det jeg trenger å gjøre, hva er det jeg ønsker å vise med videoene mine. Og ofte så vil jeg tenke at Office Mix er det enkleste verktøyet for å lage videoer, og YouTube er det enkleste verktøyet for å publisere videoer. Men dere må vurdere hva er det dere trenger, hvilken funksjonalitet ønsker dere. Trenger dere for eksempel å vise apper på iOS, altså på iPad, så er det naturlig å bruke iOS-skjermopptaker og så videre. Når dere da har gjort prosessen, så kan dere når som helst underveis ta kontakt med oss i seksjon for digital kompetanse med hjelp, om det er å lage videoen, om det er hvordan dere skal gå frem for å redigere videoen, eller hvordan dere skal få publisert videoen. Det viktigste er å komme i gang. Tenk at terskelen skal være lav, og at man trenger ikke ha proff kvalitet på videoene for at de skal være nyttige for studentene. Lykke til!